Ses! Der var du, ja. Lise, hører du fra deg? Når man er i krigsrammede områder som Sør-Sudan, så Sudan. Hjulpet litt til der nede. Så det har vært veldig tøft, faktisk. Ok, du nevnte aldri Sør-Sudan når vi holdt på. Det var privat drøm, ikke sant? Noe jeg følte på litt alene. Ok, vi snakkes da. Ta vare på deg selv. Der var du, ja. Hva mener du? Hva mener du? Jeg skjønner ikke hva du snakker om, altså. Du kunne svart på meldingene mine, men jeg har sendt. Du har ikke sendt meg en eneste SMS. Jeg har sendt masse meldinger. Det står det i utboksen min. Jeg kommer til å ta den eneste igjen, ja. Nei, men da må du lære å lese meldinger. For det har jeg sendt. Og hvis du skal ha den samme gamle regla som ellers, Andreas, da sier jeg pent farvel. Ha det godt, da, du!